kammergå med pudder på näsen. Allt detta begrepp som hör till filmens förunderliga världen. Men är det egentligen så glamoröst som man ska ha det till att jobba med norsk film? Okej. Okay. Ja. Pytt. Man må jo selvfølgelig stille opp på beste kameraten sin. Og så gjør vi en high five. Hei på deg. Hei. Er det du som er Azad Siddiq? Ja, stemmer. Hei, Azad Siddiq. Gleder meg. Er det dette som kalles for setet? Og setet, det er en viktig arbeidsplass for deg, som hver dag må koke kaffe til over 50 mennesker, og løpe rundt og si, er det noe jeg kan gjøre for deg? Hva sa du nå? Det er greit nok at du drømmer om å være skuespiller høyt på stål. Men sannheten er jo at du er innvandrer. Jeg jobber her faktisk som skuespiller. Jeg er ikke noen sånn løpegutt for noen. Azad påstod hardnakket at han var skuespiller, og på en måte hadde han kanskje rett, for man må jo være litt av en skuespiller for å være så flink til å lyve om jobben sin. Men hvorfor fornektet han sin identitet som innvandrerassistent? Jeg kalte en spade for en spade. Hent litt kaffe til meg! Kan vi bare begynne nå, eller er jeg klar på opptak, Jonas? Situasjonen var langt verre enn jeg hadde trodd. Livslønnen til Azad Siddiq hadde gått så langt at selv hans nærmeste medarbeidere spilte med på løgnen om at han var skuespiller. Skal dere være med inn her? Jeg så ingen annen utvei enn å ta saken i egne hender. Vet du hva, Martin? Det du gjorde i stad, det var skikkelig modig, hva? Pytt! Hva gjør man ikke for... Hva er dette for noe? Er det vann eller spytt eller hva er det for noe? Nei, men det går bra. Vi tar den en gang til. Pytt. Hva gjør man? Hva skjedde? Jeg bare følte at jeg fikk en stein i huet eller et eller annet sånt. Jaha. Vær så god. Jeg var skikkelig modig her. Pytt. Hva gjør man? Hva er det som foregår her nå? Det var tydelig at kurve på setet hadde fått problemer med å holde den berømte masken da lekeskuespiller Azad Siddiq tøyset bort en tredje tagning. Jeg bestemte meg derfor for å hjelpe til. Henrik også. Det som har skjedd nå er rett og slett bare at Azad er vekk. Og jeg er ikke helt sikker på hva jeg skal gjøre, for det å finne en ny rolle som på en måte innvandrer, det er ikke bare. Vet du hva, Martin, det du gjorde i stad, det var skikkelig modig her. Pytt, man må jo selvfølgelig stille for bestekammeraten sin. Jeg som alltid har kalt deg en drittsekk. Jeg vil alle drittsekker innimellom. Er vi ikke?